Da skal jeg begynne på våpenbeltet. Våpenbeltet er jo det som er på framsiden av drakta. Der har du her, jeg vet ikke hva det kalles, en front med ammopakker kanskje. Du har det her hvite tøybeltet, festes bak med bøylås. Og fra det så skal det dingle da to sånne her bokser. Kravet for den boksen er at det er separate lokk som festes på baksiden her. Her skal gå en elastisk band opp til beltet. Og på beltet skal også våpenhylstre heng. Nå har ikke jeg laget våpen enda, men det er ikke et krav for folk i drakta godkjenner å ha et våpen. Kravet er bare å ha våpenhylsa. Så denne hylsa er da sånn, en trykknapp der. Den skal festes i beltet. Festen til dette beltet vanlig nagle, eventuelt Chicago skruer hvis du vil det. Ikke nøye. De skal da gjennom her og på den hvite kanvasen. Og dekkes til med noen knapper som bare limes over. Men beltet, selve beltet her. De målene jeg tok i starten av prosjektet stemmer ikke. Klart at USAs størrelse er jo ikke Europas størrelse. Jeg har tatt et midlertidig mål, bare sånn kjapt, og jeg finner ut at det er ca. 15 sankt for brettet her. Beltet blir å gå her over. Det skal festes der og der med trykknapp, og på baksiden med borrelås. Så det er de her to knappene som skal holde beltet på plass der det skal være. Så det jeg nå må gjøre er å ta nøyaktig mål og sy om beltet. Nå har jeg begynt å montere beltet. Jeg fikk hjelp til å måle og flytte borrelåsen litt lenger bak. Så nå er den sydd der den skal være. Den er så bred som den behøver å være. Jeg brukte en Singer symaskin fra 1967 til å sy med. Bare til en info. Og så har jeg fått festet fronten. Jeg brukte vanlige sånne her pop-nagler. Også på plass er trykknappene som skal fest på drakta. Sånn ser det baksiden ut da. Jeg har oppdaget en stor feil. Jeg monterte opp ned. Borrelåsen kommer i veien for åpenhylsa. Hylsa skal jo være cirka der. Den funker jo. Jeg får bare montere det, og så skaffe jeg nytt belte etterpå. Ikke helt perfekt, men det funker. Skruene er Chicago-skruer, så jeg kan ta av våpenhylsa hvis jeg vil. Det er bare å skru av på innsiden her. Nå er det tid for de dropboxene. De skal dengle fra elastisk band. Og er festet på baksiden, sånn cirka. Der. Den skal være helt jevn med kanten her. Og så nært du får det opp mot beltet. Så at du har maksimum 2 mm klaring.
Da var dropboxen på plass. Maksimum 2 millimeter avstand fra kanten. Og med korrekt utklipping for knappen her. Sånn gjorde han det på filmen. Sånn gjør jeg det også. Jeg har ikke festet boksen enda, men jeg skal få det gjort på et eller annet vis.